God morgen, Astrid Buvik her. For de som ikke kjenner meg, så har jeg jobbet her ved ortopedisk avdeling fra 1999. Og det skal jeg legge frem er et RCT-studie av ortopediske videokonsultasjoner. Litt om erfaringer og veien videre. For vi hadde ønske om å spare pasientene våre for unødvendig reisebelastning. Og dette begynte lenge før krav og ønske fra nasjonale myndigheter og fra helseforetaket kom. Og det, faktisk planene for dette aktuelle studiet ble lagt frem på et onsdagsmøte helt tilbake i 2007. Og vi planla da at vi skulle se på ortopediske pasienter, desentralisert ved hjelp av videokonferanse. Og selve studiet for så vidt gjennomført også for lenge siden. Men at resultatene kommer først an i år, det får en nok ta på egen kappe og manglende skrivelyst. Men timingen er jo perfekt i forhold til pandemien og den økte aktualiteten for videokonsultasjoner. Og nylig så disputerte omkring temaet og vil presentere her i dag studiet og erfaringer. Jeg ser litt på bakgrunnen. Mange har i løpet av livet behov for ortopediske vurderinger og behandlinger. Og ved en ortopedisk vurdering så ser vi på pasienter med smerter, plager og skader i muskel-skjelettsystemet. Og muskel- og skjelettplager, inkludert lave rygg- og nakkesmerter, er blant de tre hyppigste årsakene til levde år med plager. Og for eksempel en av hver hundrede kvinne over 15 år kan forvente seg å ha en konsultasjon på grunn av artroseplager. Og ortopediske konsultasjoner eller ortopediske poliklinikk utgjør dermed en stort volum i Helse Nord, og ortopedi er kun forbigått av øyet og med øre-nese-hals hakk i hæl. Og hver tolvte poliklinisk konsultasjon på UNN er ortopedisk, så det er et stort volum. At pasientene våre må reise er ikke så overraskende, og reisebelastninger er forskjellig i de forskjellige helseregionene. Og noe av forklaringen er nok å se på kartet. Og for pasientene har jo uansett bosted i Norge, så har de rett til både få tilbud om helsetjeneste fra spesialisthelsetjenesten, samt få dekket reisene. Og det gir da utslag i reisekostnader for de forskjellige helseforetakene. Og her ser vi tallet fra 2016, de totale utgiftene for spesialisthelsetjenesten. Og da ser vi for hele Norge så utgjør reisingen 6,7%, mens Helse Nord er det dobbelt så høyt. Og for å spare pasientene fra å reise, så kan det være aktuelt å bringe tjenesten nærmere pasienten. Eventuelt å få utført undersøkelser lokalt som blir vurdert andre steder. Men det gir da forskjellige muligheter med sine begrensninger, og ikke alt er det praktisk gjennomførbart. Ved ambulering så utnytter det spesialister til å reise ut, og man utnytter lokale ressurser. Og hyppigheten avhenger av behovet lokalt samt tilgjengelige spesialister. Telefonen brukes. Det brukes ofte for å supplere med informasjon. Men det er litt varierende hvor godt det er evidens for om det tilsvarer en ansikt-til-ansikt-konsultasjon. Man har elektronisk overføring av informasjon, og der er jo røntgen med digitalisering av bilder den kanskje det beste eksempelet som vi bruker i dag, uten å tenke oss om. Men det finnes også fundusbilder, altså screening av diabetikere som sendes. Den første telemedisinske klinikken var i 67, da var det et sykehus i Massachusetts, som tilbyr tjenester til en internasjonal flyplass. Vi ønsker som sagt å se på om videokonsultasjoner kunne være et alternativ for våre ortopediske pasienter. Og den gangen da vi startet, og for så vidt også enda, er det begrenset med gode studier generelt, og også innen ortopedi. Og de viste at, men de som var da, viste at videokonsultasjoner kunne funke,
de kan erstatte fysisk konsultasjon og kunne redusere overføring av pasienter fra mindre sentre. Vi ønsket da å kjøre et studie og se på om videokonsultasjonene var faglig like gode som en vanlig konsultasjon, om pasientene var tilfreds med dette, og også de økonomiske forhold. Og rent studie, da ønsker vi å gjøre det som et randomisert, kontrollert studie, fordi at det er gullstandarden for å sammenligne grupper. Og de to grupperne som ble sammenlignet bestod av pasienter som hadde hatt konsultasjon på Sonjaturen, altså et distriktsmedisinsk senter, ved hjelp av videokonsultasjoner som intervensjonsgrupper, og vanlig standard konsultasjoner på UNN i Tromsø som kontrollgruppe. Og sammenligningsgrunnlaget ble gjort via datainnsamling og spørreskjema. Og vi hadde spørreskjema til pasienten direkte etter konsultasjon og tilsendt 3 og 12 måneder etter avsluttende konsultasjoner. Det var stort sett spørsmål på en 5-punkt-skala, og vi har hentet en god del av spørreskjema fra sånn nasjonale passopole-spørreskjema som var. I tillegg så hadde vi pasientens selvrapporterte helse med EQ-VAS og EQ-5D. Vi laget også spørreskjema til spesialisten etter hver konsultasjon, det kommer jeg litt tilbake til, samt at vi hadde en gjennomgang av pasientjournalene 2 år etter for å identifisere eventuelle komplikasjoner, riktig diagnose, hvordan behandlingen hadde vært. Studentpopulasjonen var da pasienter som skulle til ortopedisk poliklinikk, og plassert på kartet så ser vi her Storslett, eller hvor Sonjaturen ligger, i Nordreisa, 240 kilometer herfra, ellers kom de fra Kvænangen, Skjervøy og Kåfjord. Og inklusjon av pasienter var pasienter som nyhenviste til undersøkelse, for eksempel for fotproblematikk, hallux valgus, smerter i hofta, smerter i knær, og ellers kontroll etter brudd, skader, kontroll etter elektive operasjoner eller øyehjelpsoperasjoner, samt en del kroniske lidelser. Vi tok ikke med pasienter hvor vi forventet behov for fysisk undersøkelse, for eksempel yngre pasienter med kneproblematikk eller skulderproblematikk, hvor man gjerne må gjøre noe sånn injeksjonstesting også. Også de pasientene skulle til flere poliklinikker samtidig, eller at de hadde behov for CT-ultralyd, det som ikke var tilgjengelig på Sonjatur. Rent teknisk så brukte vi det videoutstyret som var den gang anbefalt, en 26-tommer skjerm, altså litt stor, ja, i dag er det vel ikke en stor fjernsyn, men det er et kamera på toppen. Det kameraet kan man styre fra Tromsø, sånn at man kunne følge pasienten og zoome inn på pasienten. Og litt mindre enhet var på et vanlig poliklinikkrom på vår ortopedisk poliklinikk. Og meldingen gikk via Norsk Helsenett, altså et sikkert nett hvor det er kryptert i begge endene. Da en telemedisinsk konsultasjon. Da er det en sykepleier som er fra Sonjaturen, som tar imot pasienten og hjelper til under konsultasjonen. De sykepleierne hadde fått opplæring, vært hospitert hos oss på poliklinikken. Vi har kjørt noen gipsekurs, vi har kjørt noen enkle undersøkelseskurs også. Altså det er ingen lege sammen med pasienten. Og man hadde en direkte kommunikasjon med spesialisten som satt på UNN. Og på det bildet vi ser i bakgrunnen der, så ser du det undertegnet som er til venstre, og så demonstrerer da røntgenbildet for de oppe på Sonjaturen. Og vi tilstreber da å gjøre konsultasjonen mest mulig lik en standard konsultasjon. Og for eksempel bare se på pasienten når den kom inn i rommet, kunne vi snu kamera, følge pasienten til den kom og satte seg. Vi snudde litt på benken for å få den riktige. Da hadde da en mest mulig normal samtale med pasienten, og ble enige om videre behandling, skulle henvise til operasjon, fysioterapi, eller bare hjemme og se det an hvordan ting fungerte. Og her er det Anne-Sofie, den andre sykepleieren.
Og selvfølgelig ble ting dokumentert i vanlig UNN-journal. Litt om resultatene. Første pasient var inkludert i november 2007. Og vi følte litt nøye med de første 15 månedene. Og da innen utgangen av 2008 så hadde vi 195 pasienter inkludert. Og 80% hadde sagt ja til å være med. Totalt hadde vi 402 pasienter. Og den siste konsultasjonen var i oktober 12. Og det var 257 UNN-pasienter og 302 på Sonjatun. Konsultasjonssaken vi 39% var nyhenviste, 12 kontroll etter elektive kirurgi, og 17% var etter skadeoperasjoner, og 27% ikke opererte skader, 5% kroniske lidelser, og dette var likt fordelt mellom begge grupper. Og så var det med spørreskjema til spesialisten, fordi at det ikke finnes et standardskjema for det, så hadde vi diskutert i forkant hva var viktige poeng som kunne være forskjellige for de to grupperne. Og vi hadde laget da et sumscore hvor vi hadde 5 spørsmål rettet til ortopeden etter hver konsultasjon. Og vi spurte hvor godt de opplevde at pasienten samarbeidet under konsultasjonen. Hvor godt de fikk undersøkt, vurdert pasienten, og hvor godt man kunne behandle pasienten, og også hvor godt man kunne gi informasjon til pasienten, og totalt sett hvordan man opplevde konsultasjonen har vært. Og sånn som vi ser, så stort sett alle spørsmålene ble besvart med omtrent 98% var svært godt eller godt. Men på grunn av det store antallet så får vi likevel en signifikant forskjell på spørsmålet om hvor godt man kunne undersøke pasienten og totalhelseopplevelsen av pasienten. Av konsultasjon. Men vi hadde jo egentlig, når vi diskuterte på forkant, så forventet vi en liten forskjell. Og vi hadde planlagt en non-inferior-studie. Det vil si at vi aksepterte en liten forskjell som ikke er av så stor betydning at det har noen klinisk relevans. Og vi kan presentere denne non-inferior-måten med, altså i sumscore-forskjellen, på denne måten. Altså vi har null-linja. Og sumscore som hamner til venstre for null-linja tilsier at videokonsultasjonen er overlegen. Og de til høyre er standardkonsultasjonen bedre. Så har vi den prikka linja ut til høyre, non-inferior-margin. Og det er den verdien som vi har beregnet var akseptabel. Den lille forskjellen som kunne være akseptabel, som ikke skulle gi noen klinisk relevans. Det vil si, går forskjellen utover denne linja, så er det en forskjell av betydning. Og for studiet så ser vi for alle konsultasjoner, så ligger vi godt innenfor noen inferior margin. Også når vi ser på nyhenviste pasienter, altså de som vi ikke kjente fra før av, de som vi traff for første gang, så ser vi også at vi ligger godt innenfor noen inferior margin. Og den krysser også null-linja. Det betyr at der er det ikke en signifikant forskjell mellom de to grupper. Men fordi som sagt, dette ikke var et standardisert, validert spørreskjema, så vi på en del andre ting når vi gikk igjennom journalene. Vi så på alle som var henvist til operasjon. Ble de operert sånn som planlagt? Der var det ingen forskjell. Noen har sagt at noen studier visste, og man kunne tenke seg til, hvis jeg var usikker på konsultasjonsformen, at dette var ikke helt riktig, er det det pasienten har, så tar jeg de til en ekstra konsultasjon. Og da vil jeg gi utslag i økt antall konsultasjoner per pasient på Sonjaturen. Det kunne vi ikke påvise. Og også når vi så på undergruppene nyhenviste, så vi heller ingen forskjell.
Og så kunne man tenke seg motsatt vei. Hvis jeg var pasient, jeg hadde vondt i hofta mi, og jeg, ikke bitt opp, jeg var ikke så dårlig at jeg trengte en hofteprotese, og at jeg da ikke følte at jeg var ordentlig undersøkt, og så gikk det et år eller to, og jeg har fortsatt vondt i denne hofta mi, så ville jeg gått for en ny henvisning, fordi at jeg var jo ikke blitt ordentlig undersøkt sist. Men der kunne vi heller ikke se at pasientene er rehenviste. Og så tok vi jo med komplikasjoner. Det er kjempevitt, det er ingen klar definisjon. Det er alt det pasientene har rapportert. Har de fortsatt vondt i den onde hofta, har de fortsatt plaga etter den gamle skaden, så har de registrert det som smerter, plager, og det blir registrert som en komplikasjon. Det eneste vi har korrigert for, er de som har sagt at de har plaga etter operasjon, og så har de vært operert for et øye, eller på gastro, eller noe annet. Og vi har lagt til de som har vært og skiftet gips og ikke gitt noen tilbakemelding på det. Og så har vi sett på konsultasjonstid, for det er noen studier som sier at man bruker litt lengre tid på videokonsultasjon, men vi kunne ikke se noen forskjell der. Og så har vi da spurt pasienten. På alle spørsmålene som var hentet fra Passopol, der var det ingen forskjell. Og så på direkte spørsmål til pasienten, så sier de at 81% er svært fornøyd på Sonja-turen, og 78% på UNN er svært fornøyd. Der er ingen signifikant forskjell. Når vi da spør pasienten, hvis du skulle trengt en ny konsultasjon, hvor vil du ha den da, på Sonja-turen eller UNN, så sier 86% på Sonja-turen at de ønsker den også på Sonja-turen. De er også ikke blitt skremt av konsultasjonsformen. Og at pasientene er positive generelt, er jo også de på UNN som ikke har opplevd det, sier 63% at de ønsker det for å slippe å reise. Og når vi ser selvrapportert helse, så er det ingen forskjell på hverken i EQ5D eller EQ-VAS, og også ikke noen forskjell over, 10, altså over 12 måneder. Der er de like god helse, eller like syke, eller like friske. Og så har vi jo sett på økonomien, og studiet var som sagt gjort for lenge siden, men vi har innhentet data om pasienten, hvordan de har reist, og, ledsagere, og ekstra skyssbehov og sånt, og brukt verdier for i 2017. Og vi har tatt med kun de kostnadene som er forskjellige mellom de to konsultasjonsformene. Og da har vi sett på behov for utstyr, vi har sett på ekstra personell, for klart det må være en sykepleier sammen med pasienten. Og vi har også lagt inn de som måtte reise ekstra, for vi hadde tre pasienter som måtte komme ekstra til UNN, fordi at vi greide ikke å undersøke det godt nok på Sonja-turen. Og det har vi lagt ihop en, og gitt da en totalt årlig kostnad for å ha en sånn her ordning. Og så har vi da sett på de for reiset vei og tid og kostnader med det, og beregnet ut kostnaden per pasient. Og det har gjort at vi har kunnet beregne ut en sånn her gjennomsnittspris på pasienten for henholdsvis standardkonsultasjoner og telemedisinsk konsultasjoner. Vi hadde gjort et estimat på, fra området ville vi ha omtrent 300 pasienter, som tilsvarte det kapasiteten man ville ha med den sykepleien man hadde. Og kunne regne ut en gjennomsnittspris utstyrsmessig på sånn natur. Og når vi legger det her sammen, så finner man ut at totalkostnadene per pasientkonsultasjon på Sonja-turen var 65, altså det her er euro, så det er omtrent 650 kroner. Det som er å bemerke her er at vi har tatt tidskostnaden, den er litt omdiskutert, fordi at det er jo helsesystemet betaler de jo ikke, det er mer sånn samfunnsmessig. Men vi hadde mulighet til å registrere hvem som var sykemeldt, hvem som var i reelt arbeid. Så det kun tatt med de som var i altså reelt tidsbruk fra arbeidet. Og det her kan vi da sette opp i et system for å se den totale årlige kostnaden.
Og langs y-aksen så ser vi da den totale kostnaden, og langs x-aksen så ser vi antall konsultasjoner. Og for videokonsultasjoner som, som er den heltrukne sorte linja, der begynner vi jo ikke på null, fordi at det er investeringskostnadene. Og for standarden, det er de langtrukne prikkelinja. Og da ser vi opp imot 151 konsultasjoner, så er standardkonsultasjonene billigere. Men når vi går over 151 pasienter, så blir telemedisinske konsultasjonene billigere. Og for 300 pasienter så har vi en gevinst på rundt 190 000 norske kroner. Hvis man skulle ta en litt rimeligere Skype-løsning, som er den prikkete linja, så er det ikke store forskjellen. Vi får der break-even ikke på 151, men vi får det på 127 pasienter. Det er jo fordi at det er kostnaden til den sykepleien som utgjør mest. Og, ja. Skulle man se på at man ikke tok med det tidsaspektet, så kommer vi opp på 183 pasienter. Fordi at da er den kostnaden her litt lavere. Som konklusjon så kunne vi da oppsummere at vi fant det forsvarlig å tilby utvalgte ortopediske pasienter. Både utifra et faglig perspektiv, med et pasientperspektiv og et økonomisk perspektiv. Så bare kort litt sånn erfaringer som vi har hatt i denne tida. Hvis vi tenker oss til, altså, bare for å konkretisere det, det er jo ikke så langt unna til Storslett, men altså reiseavstanden for pasientene som reiste til Sonjatun, i snitt reiste de 50 kilometer. De som reiste til UNN reiste 230 kilometer en vei. Det betyr at de brukte under en time til Sonjatun. De brukte 4 timer hit, altså en arbeidsdag for bare i reising. Og delt av de pasientene som kommer til oss er både eldre, har begrenset bevegelse og det. De har behov for ekstra skyss, 23%, det var likt for begge. Ledsagerbehovet var også likt i begge grupperne. Der ga ikke reising i seg selv noe ekstra altså utslag. Og det som vi gjorde mens de var på henholdsvis UNN eller Sonjatun, vi fjernet gips hos 27-21%, ingen forskjell. Vi gipset 13-17%, ingen forskjell. Røntgen ble tatt over 80% på begge stedene. Vi gjorde henvisning til ortopediske hjelpemiddel på 17-19%. Så altså, det her har jo vært, viser jo også behov for at vi må ha noen til stede sammen med pasienten, eller ha fasiliteter som tilsier at vi kunne ha det der. Alle de planlagte 302 videokonsultasjonene ble gjennomført. 17 med forsinkelse. Og det kunne være at vi ble avbrutt under konsultasjonen, måtte ringe opp igjen. Flere ganger. Det var jo på samme måten som var det datatrøbbel på UNN, så merket de selvfølgelig der. Det kunne være andre som har vært der og brukt utstyret, koblet bort kamera, satt på et håndholdt kamera, så da tok de tid i starten til vi skjønte at det var det som var problemet, så hadde vi lært det til neste gang. Jeg hadde tydeligvis noen har vært og rengjort inne på det kontoret på UNN, så der var kontaktene ute. Og det var det som gjorde at vi hadde to fortløpende 75 og 60 minutter forsinkelse. Da hadde det blitt omlagt helpdesk-systemet, sånn at da de ringte meg, svarte meg fra Kirkenes, så kunne de ikke komme direkte og hjelpe meg å finne de kontaktene. Men det ordnet seg, det kom en på spørkesykkel etter hvert. Ikke fra Kirkenes. I snitt så
hadde vi 15 som ble, altså hadde 17 minutter av forsinkelse. Og som sagt, tre pasienter måtte komme ekstra til UNN. Det var en guttunge som ikke var interessert i å bli undersøkt og spratt rundt omkring. Og to med, som var henvist på grunn av hoftesmerter, men så viste det seg at de hadde også ryggproblematikk. Så det var ikke så lett heller på UNN å finne ut av det. Så alt i alt så er det da riktig å spare pasientene våre for lange og strevsomme reiser. Og også når vi tenker på litt mer overordnet, så går vi jo ut mer mot sentralisering av en del behandlinger, og Norge er stort. Altså, de har mange lange reiseveier og bruker mye tid, både pasient og pårørende. Og har man en kronisk lidelse som må kontrolleres ofte, så selv om man reiser kort, så blir det mye i løpet av et år. Og som sagt, Norge er det helsevesenet som er ansvarlig for å dekke reisekostnadene, og vi må bidra til at totale budsjettkostnadene går ned. Pasientene ønsker det. De ønsker det å få en enklere måte å slippe å reise. Og som sagt, like god kvalitet. Og så har vi fått et gratismoment i år med smittefaktoren. Pasientene ønsker å ikke utsette for smitte, og vi skal ikke reise. Og i tillegg så kan vi se også at vi har en redusert belastning på miljøet med mindre reising. Så veien videre, det er jo det som er det spennende nå. Hvordan kan vi få det her til? For jeg har jo lyst til å fortsette med det. Det er jo det som er mer gøy enn å skrive. Jeg tror både pasientene og vi også, altså helsearbeiderne, er klare for digitale løsninger. Og hvis vi ser på sånn her vanlig digital kommunikasjon, vi har Facebook som ble etablert i 2004. 3,5 millioner brukere i Norge. Nesten 70% bruker det daglig. Snapchat, 2,7 millioner. 46% bruker det. Altså, vi er blitt vant med å kommunisere via lyd, tekst og bilde. Og det forventes at vi er der, at vi svarer, at vi er på nett. Men de her mediene har jo et fortrinn, fordi at de koster ikke noe å installere dem. Mange bruker dem, som sagt. Og de her må ikke kommunisere med andre systemer på lik linje som det er i helsesystemet. Og de har heller ikke det samme krav om personvern. For innen helsevesenet er personvernet riktig. Raske løsninger er ikke alltid gunstig. Appen Smittestopp ble Folkehelseinstituttet opprettet appen i 16. april, og Datatilsynet stanset appen i midlertid 15. i juni. Sånn, det har vært gjort, for det er gjort en rekke kartlegging for å se bruken av videokonsultasjoner, og den er ikke like god etablert, og det er en del studier som har sett både på hemmende og positive faktorer for å få implementering. Og rent sånn oppsummert, så er det da at man må velge den riktige helseløsningen for det som man skal bruke den til. Tenke på kompleksiteten, altså jeg hadde behov for å ha både røntgen tilgjengelig, jeg må ha personell som kan hjelpe til. Utstyret skal også ha en viss form for tilpassingevne, også med tanke på videre bruk. Og det skal da samarbeide med det utstyret vi har, og kostnadene. Det viser seg at det er lurt å ha engasjerte nøkkelpersoner knyttet til den enheten som skal bruke utstyret for å fange opp endringer underveis og gi tilbakemelding sånn at dette funker. Ordningen er nå, har både støtte i lovverket, man får refusjoner sånn som andre. Da jeg startet prosjektet så var det ikke, fikk vi ikke ta takst av pasienter. Og også at standarder som
ivaretar sikkerheten, gjør det også at utstyret er lett å bruke, at det ikke er for komplisert, at man må huske å gjøre ditt og datt for at det funker. Og ikke minst er det viktig den organisatoriske endringen på avdelingen. Jeg må få mine kollegaer til å skjønne at når de skal vurdere en henvisning, egner den her seg for videre konsultasjon, egner må den komme på poliklinikken, kan vi ta det på telefon, må vi ha det på videokonferanse. Plutselig må vi tenke flere ting, og det må settes av tid til det. Og vi må ha tid til nødvendige opplæringer, og også gi trening til brukerne. For vi vil føle oss komfortabelt. Bare det å stå her og snakke, for noen år siden var det mye mer ubehagelig enn det i dag, fordi vi har gjort det allerede flere ganger. Og det alle de her de studiene som har sett på hvorfor man ikke bruker utstyret, ser også behovet for kontinuerlig oppfølging etter oppstart, i lang tid fremover. Fordi at det er stadig en endring, og det er behov at vi fortsetter å gjøre, hjelpe til hvis det ikke funker i tide, så det ikke dør ned. Altså et effektivt virkemiddel som viser at vi kan snu oss rundt. Altså det var en pandemi, så fikk hos Cecilie da innfridd sitt ønske om antall e-konsultasjoner. Altså med e-konsultasjoner menes både telefon, tekst og videokonsultasjoner. Altså alle fastlegene i uka før 8. mars, så var 0,6% videokonsultasjoner. 5% var e-konsultasjoner. To måneder senere, det hadde vært en liten topp imellom, så er 6% videokonsultasjoner, og 33% var e-konsultasjoner. For hun ønsket jo over 30%. Og her omtrent antall konsultasjoner er omtrent det samme, 311.000, eller rundt 300.000 der. Så planen min nå er at jeg skal jobbe videre for å få til en permanent og forhåpentligvis etter hvert utvidet tilbud med flere lokalisasjoner for våre ortopediske pasienter. Takk for oppmerksomheten. Jeg vet ikke om spørsmål går vel ikke. Går det, men det er kanskje ikke så mange som har. Så har jeg skrevet e-posten, så det kan man bare spørre hvis det er noe. Ta kontakt senere. Ja, neste er hun Linn Hofsøy Steffensen på Finnsnes. Hun er der på ambulering. Ok, hei, jeg er Linn Hofsøy Steffensen, og jeg er seksjonsoverlærer på nevrologen. Jeg fikk i forrige uka spørsmål om jeg kunne snakke litt om hva vi de verste i klassen med overskredet frist, med over 30%. Sånn som det er på nevrologen, så er poliklinikk en stor del av hverdagen vår. Vi har jo mye kontrollvirksomhet og også mye nyhenviste. Når det gjelder nyhenviste, så har vi stort sett aldri fristbrudd etter at det kravet kom inn, men det som da skjedde, det var det at alle kontrollene er jo da forsøvet for at vi ikke skulle få fristbrudd på nyhenviste. Vi hadde etter hvert veldig dårlig oversikt over kontroller. Pasientene kom opp til 1,5 år etter at de var planlagt. Dette var gjerne Parkinson-pasienter, MS-pasienter, ja, eller pasienter som ikke ringte og etterspurte timen. Det gjorde at det var en veldig vanskelig situasjon på nevrologen. Vi hadde veldig lite spillerom, for vi fikk jo, det var jo hele tiden et krav om at dere må få ned ventelisten. Vi fikk pasienter som var misfornøyd. De ringte sekretærene, maset etter en ny time. Det var ubehagelig, det var det. Vi holdt på å jobbe med tiltak for å få ned ventelisten før korona. Og vi hadde en plan om at sekretærene skulle kontakte pasientene for å høre om de kunne tenke seg å få konsultasjon på telefon eller video. Vi var ikke kommet i gang med det. Vi hadde fokus hver morgen på at personell kunne hentes ut
sengeposten, hvis det mot formodning var ganske stilt på sengeposten, så kunne vi hente det inn på poliklinikken og ringe inn pasienter på rask time. Vi var også i gang med å planlegge jobbglidning til sykepleier, men var ikke kommet i gang. Og vi snakket om at vi måtte endre pasientforløp, altså vi måtte gjøre alternative kontrollopplegg for kronikerne våre, for vi klarte ikke det opplegget vi holdt på med de kontrollene på 3, 6 og 1 år som vi holdt på med. Vi hadde også søkt om å få gjøre kveldspoliklinikk for å få tatt unna den overskredet fristventelista. Og så kom vi da til uke 11. Da hadde vi plutselig masse leger på jobb som ikke hadde noen arbeidsoppgaver. Derimot så var sekretærene svært opptatt, for de måtte jo da avlyse alle konsultasjoner og alle innleggelser som var planlagt til oss. Så da tenkte jeg at ja, da kan jo bare legene ringe pasientene og høre om de vil ha video eller telefon, eller Skype eller telefonkonsultasjon. For de hadde jo ingenting å gjøre. Så de fikk da utlevert liste, som de, og så ringte de og spurte pasientene om de ønsket telefon. Og hvis de sa ja, så ble de satt opp på teamet senere. Så etter en uke cirka, så hadde vi nok pasienter som hadde sagt ja til video eller telefon, til at vi kunne begynne å lage poliklinikkliste til flere av legene på avdelingen. Så noen begynte da å ringe pasienter, og noen fortsatte å ringe nye pasienter for å høre om de ville ha telefonkonsultasjon. I tillegg så ordnet vi det sånn at alle hadde tilgang på hjemmekontor med tanke på om de ble satt i karantene. Og det gjorde at vi hadde noen leger som måtte hjem i karantene av ulike årsaker. Det var vel ingen som var smittet, men det var nærkontakter. Og da ble det gjennomført flere telefonkonsultasjoner hjemmefra. Vi opplevde jo også at det var veldig rolig på sendeposten de 2-3 første ukene i koronatida. Og da flyttet vi personell til poliklinikken som hjalp til med jobben der. De pasientene som ikke ønsket telefonkonsultasjon, de fikk et brev om at vi visste ikke når vi kunne tilby teamet. Det var ikke så veldig mange, men det var noe. Og så de fikk et brev om at de ble utsatt, så vi flyttet dem fra venteliste, og med innen utgangen av 2020 skulle vi forsøke å få tatt de likevel. Men de kunne også ta kontakt tilbake dersom de likevel ønsket telefonkonsultasjon. Videre utover våren, i april, så gjorde det en sånn revers triasjering. En av overlegene ble satt til å gå gjennom de pasientene som foreløpig ikke var snakket med. Og da tok vi både de som var overskredet, de som ikke var overskredet, og som nyhenviste. Vi måtte jo sjekke at det ikke var noen pasienter som på en måte det var kritisk for at vi var nødt til å ta inn. Og han kategoriserte da pasienter som rød, altså kan ikke utsettes, gul, ikke fare for død eller prognose, viss utsettelse, og grønn, kan avlyses, trenger ikke oppfølging. De med grønn fikk da brev om at de kunne ta kontakt dersom de ønsket å stå på videre venteliste. Og så prioriterte vi å sette opp de med rød kategori først etter det. Resten av våren så var det jo fortsatt mange leger på jobb. Det var ingen som var på møter, kurs. Det var ingen som tok ut ferie. Vi kunne jo ikke reise noen plass. Og vi fortsatte med telefonkonsultasjoner. Og det var fokus hos alle at vi må forsøke å avslutte en del pasienter med videokontroll og opphold dersom mulig. Men heller beskjed om at man bare er henvist ved behov. Og i juni så begynte jeg å gå gjennom alle ventelisten, mer med fokus på står de på rett venteliste. Og da fant jeg egentlig ganske mange feil, hvis man kan si det sånn. Og det var at jeg kunne leste journalnotater på pasienter på venteliste, og da viste seg at de hadde vært til teamet og skulle egentlig ikke tilbake for om et år, eller at det sto at de var avsluttet. Men likevel så sto de på en venteliste med overskredet frist hos oss.
Jeg fant også at det var noen som stod på flere ventelister. Og så fant jeg at det var en god del som ikke hadde møtt opp til flere ganger. Det var også en god del som hadde fått tilbud om konsultasjon flere enn én gang, men hadde valgt å tenke nei, enten for at det ikke passet, eller at det var feil lege, ville vente på at en annen lege kom på jobb. Og det var flere man hadde forsøkt å ringe flere ganger uten å få svar. Da valgte jeg da at de som ikke hadde gyldig grunn, selvfølgelig, er du på ferie eller er du syk når du vil tilbyr time, så er det jo gyldig grunn. Men hvis det ikke var noen sånn gyldig grunn til avlysning mer enn én gang, så sendte brev til pasient og fastlege om at man av den grunnen var tatt av ventelisten, men at man kunne ta kontakt direkte med poliklinikken eller fastlege ved rehenvisning hvis man ønsket time likevel. Vår erfaring med telefonkonsultasjon, vi har jo ikke fått gjort noen analyse av det her, det har vi jo ikke. Men når vi ringte pasienten og spurte om de ville ha telefon eller Skype, det var jo Skype som da var på en måte tilbudet, så ønsket stort sett ingen Skype. Så vi gikk rett og slett bare for telefon her i vår. Vi har gjennomført over 1000 telefonkonsultasjoner fra mars til september. Som sagt, vi har ikke gjort noen analyse, men det planlegges i form av studentoppgave, og da skal vi se på tilfredshet både hos pasient og hos lege, se på om man er avsluttet og andre ting. Men altså, foreløpig inntrykk er jo at pasienter var takknemlige for at de endelig fikk kontakt med noen av oss. Legen erfarer at det tar litt kortere tid med telefonkonsultasjon enn med oppmøte. Så vi selvfølgelig at det er noen pasientkategorier som telefonkonsultasjon kanskje ikke passer for, i alle fall ikke ved hver konsultasjon. Slik at noen ble jo satt opp til ny oppmøtekontroll om noen måneder. Vi har selvfølgelig fortsatt fokus på å holde ventelisten nede. Vi har ikke lyst til å komme tilbake til den situasjonen vi var før korona. For det er ikke god pasientbehandling å love en pasient kontroll etter 3-6 måneder hvis vi ikke kan holde det. Det er veldig mange pasienter som får, ja, vi innkaller om 6 måneder, og så får de ikke innkalles for 1,5 år. Det er ikke bra. Da er det bedre å si til pasienten at vi innkaller ikke før om et år, men du må heller ta kontakt med fastlege tidlig hvis det skulle være noe. Eller så går pasienten heller og venter på time i stedet for å ta kontakt. Vi har fortsatt en stor andel telefonkonsultasjon, men vi planlegger jo overgang til videoårsliv i og med at det er ønsket, og det er da bedre vi som vi nå skal begynne å bruke. Vi planlegger en kjapp oppstart med Vereby fordi at kontrolllisten i Alta, der har man jo ikke nevrolog, har steget betraktelig i koronatida, og vi har fått lov til å ta kveldsportnikk for å avhjelpe på den lista, og da planlegger vi stort sett Vereby-konsultasjoner med pasienter fra Alta. Fortsatt så flytter vi personell fra sengepost til poliklinikk dersom det er rolig på sengeposten. Det er ikke så veldig ofte det er, men innimellom er det noe. Og så planlegger vi at faggruppen skal jobbe med pasientforløp. Kan det være slik at pasienten annen hver gang har videotelefon og oppmøte, annen hver gang kanskje har sykepleier eller legekonsultasjon. Og så, det her tar litt lenger tid, men det er noe jeg har lyst til å jobbe med, det er om oppmøtekontroller kan byttes ut på videokonsultasjon sammen med fastlege, der det er vanskelig lang reisevei, eller hvis pasienten har store funksjonsutfall, slik at det er vanskelig å reise til UNN. Har vi fastlege til stede, så kan vi jo støtte oss på en undersøkelse gjort av den legen da. Ja, jeg tror egentlig det var det jeg hadde. Hei, Ragnhild heter jeg. Ragnhild Varmedal. Jeg er seniorkonsulent teknologi på det nyopprettet senteret for e-helse, samhandling og innovasjon. Jeg er her sammen med Tove Nordmann som er sjefen min, og vi skal fortelle om... Dette er reklamen. Nå har dere hørt den faglige innholdet, og nå kommer vi med reklamen for løsninger som vi håper dere tar i bruk alle sammen. Det er jo Whereby som ble nevnt her, men det fine med den er at den er sydd sammen både med Helse Norge og med DIPS. Det skjedde et mirakel i vår.
Jeg har jobbet med pasienttjenester på Helse Norge siden vi begynte så vidt å pirke i innsyn i journal for mange år siden. Stort sett så tar det i alle fall 2 år, kanskje 3 år fra man begynner å planlegge en tjeneste og til de første pasientene kan begynne å bruke det. Sånn var det ikke her. Det er mye som har skjedd på grunn av koronaen, og noe er jo også positivt. Første gang jeg fikk høre om at DIPS hadde begynt å planlegge den løsningen som jeg nå skal vise dere, det var vel i mars. Litt ute i mars, det var ikke akkurat 12. men det var kanskje 20. mars, så fortalte de om at dette hadde begynt å planlegge. Da var det ikke snakk om å vise det på Helse Norge, det var bare inn i DIPS det skulle virke. Den 6. juni, tror jeg det var, i hvert fall helt tidlig i juni, så kunne de første pasientene i Helse Nord se timene sine med rosa knapp på Helse Norge. Jeg har aldri vært med på at det er utrolig mange i det regionale digitale pasienttjenesteprosjektet, i Helse Nord IKT, hos NON på Helse Norge, i DIPS, i alle leddene som har bidratt til å få det her opp på lufta. I alle 4 HF-ene i Helse Nord så har det vært innføringsteam som har gjort en kjempejobb for å ta imot, og det har det vært her i UNN også. Det er dem som skal ta dere i møte når dere kommer og skal bruke det her. Sånn her ser det ut for pasientene. Hvis de har en time på Helse Norge, for UNN så er det etter 1. november vi begynner å ta det her i bruk, men gradvis så blir alle avdelingen innlemmet også på UNN. I Nordlandssykehuset, Finnmark og Helgelandssykehuset så er det her i gang allerede. Men da ser dere den rosa knappen. Hvis pasienten trykker der, så spredt videoen opp i nettleseren. Ingenting de må installere, det er ingenting de må gjøre av magi på sin egen side. Så dette er utrolig mye lettere for pasienten, både å finne frem til og å bruke når de er i gang. De får i tillegg til den knappen her på Helse Norge, så får de egne innkallingsbrev, og de får lenke både i brevet her på Helse Norge og i en SMS. Så hvis de vil ta det fra telefonen, hvis de ikke har en PC som egner, så funker det, jeg har testet selv, det funker utrolig godt på telefonen også. Sånn her ser det ut i DIPS når man skal sette opp. Altså det er jo den store fordelen med her. De av dere som har prøvd, vi har jo samarbeidet mye med både Nordklinikken og Medisinsk Klinikk på utprøvinger og planlegginger. Og det har jo vært litt plunder å sette det opp inn i DIPS i tillegg til å sette det opp ut i Outlook og så få sendt ut, og så må du skaffe e-postadressen til pasienten. Alt det blir borte nå. Så her er, for dem som har satt opp en time, sier jeg som ikke er medisinsk, en kontakt heter det inn i DIPS. For dem som har satt opp en kontakt, så er det her ganske likt sånn som det var. Det er nytt et felt til å lime inn den videolenka. Nå må den som planlegger kontakten må gå og lage den lenka og komme og lime den inn. Etter hvert når vi får arena så vil det forsvinne, så da trykker man bare på en knapp. Men i mellomtiden så er det lett å lime inn den lenka sånn at den blir tilgjengelig både for legen og pasienten senere. Så er det egen kontaktårsak, det bruker vi. Dette må gjøres rett for at man skal få de fordelene man snakker om. Og det er, vi har egne kurs for det, og det er nye rutiner for det. Det er også egne brevmaler for det, og hvis man får satt det opp korrekt, så får pasienten alle de fordelene med det nye systemet. Det går an å bare lime inn videolenker, men hvis man ikke har gjort det andre rett, så funker det ikke så godt. Da får ikke pasienten fordelene, så det er viktig. Men det her er mye lettere for den som setter opp timene enn å gå og gjøre det i Outlook i tillegg. For behandlere er det også lettere, for de slipper å gå ut i Outlook og finne den videoen. De slipper å være i noe annet system. Her dobbeltklikker man på det lille bildet som er ved siden av kontakten, og så starter det. Da spretter Google opp, og så bare virker det. Du må logge inn fra behandlersiden, og vi har egne kurs også på det. De kursene er på 15 minutter stort sett, og så noen spørsmål på slutten.
Der er det også rutine, det har mest med sikkerhet å gjøre, og det viktigste vi sier om sikkerhet, om dere ikke skal lære dere noe annet, om dere ikke vil høre mine tips om hvordan man slipper å plages, så lær dere det her. Del aldri skjerm før du har testet det på noen det ikke er så farlig med. Ikke sett der med en pasient, del skjermen og end opp med å delt opplysning om en annen pasient. Har du en på kontoret og viser frem noe feil, som sto, at det sto en sektra i bakgrunnen med en annen pasient enn du hadde i DIPS, eller hva det måtte være, eller det sto noen på oppmøtelista, ja, så var, altså, de har sett det med øynene sine. På video så kan de ta screenshots, sånn at vi er nødt til å gjøre akkurat dette, må vi være sikre på at vi gjør rett. Den tabben kan du gjøre hvis du sitter på Skype og skal snakke med en kollega også. Sånn at det er viktig at vi kan skjermdeling før vi bruker det. Og den eneste måten å kunne det ordentlig på, det er å øve. En ny rutine for behandlerne også. Og det er kurset som er på det, det er obligatorisk. Sånn her ser det ut når man starter videoen. Og det her er den flotte gjengen på, her på UNN som tar dere imot når dere kommer og skal begynne å bruke systemet. Det er en gruppe som er satt ned for å være mottaks- og innføringsansvarlige på denne tjenesten i UNN. De jobber nå med en-til-en-konsultasjoner, altså mellom behandler og pasient. Og så blir det fokus på gruppebehandling og på seriekonsultasjoner etter nyttår antagelig. Da er vi nok der. Det må rutiner på plass, det må alt det her han bruker støtte og alt det som er rundt også, så det funker så man ikke får seg en dårlig opplevelse, og så slutter man å bruke det. For det her er viktig og nyttig for pasientene. Sånn at det her er smakebiten. Nå vet dere hva vi har å tilby. Det er satt opp kurs, og jeg skal vise dere hvordan dere finner de kursene. Her er den velkjente intranettsiden til UNN. Og hvis man klikker her oppe, det her er bare forsiden. Hvis man klikker her oppe på klinisk IKT-dips, så velger man videokonsultasjon. Nå ligger det øverst, men det gjør det jo ikke alltid sikkert. Det kommer noe nytt etter hvert. Så er det litt tekst med informasjon, og så setter vi fortløpende opp nye kursdatoer her. Her er det egne kurs for dem som skal behandle. De er kortere. Og så er det kurs for dem som skal kalle inn. Det er noen behandlere som kaller inn selv, og da må de ta det kurset her for innkallere også, for å lære å gjøre det rett, så pasienten får lenka der lenka skal være. Og vi fyller på de kursene når vi ser oppmøte og behovet, sånn at det kommer stadig nye her. Så hvis det ikke er noen kurs som passer i dag, så gå nå inn og se etter hvert, eller send en. Det var noen som fortalte oss at de hadde faste møter akkurat klokka 2 som vi brukte å ha det. Ja, så vi skal få til noen kurs på, jeg vet ikke, formiddagen eller klokka 3 eller et eller annet. Det ordner vi. Så ta kontakt hvis dere ikke finner noe der. Så det er den ene tingen jeg vil si at dere skal gjøre etter i dag. Det er gå hjem, sett dere ned, planlegg hva tid dere skal ta kurs, så får dere starte opp. Sånn her ser det ut per i dag med prosentandelen på UNN. Og vi skal prøve å få økt det. Vi ser jo at barne- og ungdomsklinikken, og det er vel barne- og ungdomspsykiatrien, tror jeg, som drar aller mest på det, som er definitivt ledende i klassen. Og det er jo sant, sånn som Astrid sa, det her er kjempeviktig for pasientene. Jeg er oppvokst ut på Reinøya, og man ser det hvis man står på brua til Kvaløya, så ser man Reinøya i det fjerne. Men når jeg reiste til byen, annen hver måned for å få strammet tannreguleringen, så måtte min mamma og rektoren ta seg fri en hel dag fra jobb for å følge meg. Det er klart, strammet tannreguleringen er vanskelig å gjøre på video, men det kunne jo like så godt ha vært barne- og ungdomspsykiatrien jeg skulle til. Så for, kanskje er det ikke den kjempeforskjellen inni sykehuset, men det er virkelig en stor forskjell utenfor sykehuset, hvis vi klarer å få til det her, for dem det går an for dem det er forsvarlig for. Dette er slagordet til UNN, og det er derfor vi skal ta i bruk og begynne å bruke den videoløsningen her.
Da sier jeg takk for meg, og så tar jeg imot spørsmål hvis det er noen.